Som vi har sagt før I sendingen, så kan dere sende oss mail på tastepriv@nrk.no og sms til 1987 med kodeordet tastepriv. Og noen har allerede sendt inn meldinger her. Mm-hmm. Og det André Starheim han skriver. Jeg sitter nå her på jobb, og han skriver på dialekt, og lurte jeg nå på om dere kunne svare meg på hvorfor han Harald Eia så tynn I håret. Det en naturlig hårfelling, eller det noe spesielt som har ført til dette? Med hilsen fra André. Ja, altså, aller først med en liten kommentar til dette spørsmålet. Det greit å peke på og fleipe med at jeg mister håret tydeligvis, som, noe som helt utenfor min kontroll, men det altså ikke greit å tulle med at folk tjukke og feite, når da dette noe man faktisk kan gjøre noe med, og som de har skyld I selv. Det ofte genetisk og arvelig. Altså, de tjukke har et gen som sier sånn, du kan ikke stappe I deg masse feit mat og sitte på ræva hele dagen uten at du legger på deg et par kilo. Det det de genene sier. Men det greit, jeg kan godt svare på det. Ja. Kan du gi en oppdatering om hårtilstanden din per I dag? Ok, for å være helt ærlig, så denne sommeren måtte jeg for første gang smøre inn hodebunnen min med solkrem. Oi, du har så lite at du må smøre på hele hodet. Ja, samtidig som allikevel såpass mye at det blir griset med solkremen I håret, det blir noen fett hår av det. Ja. Så dette jo ikke attraktivt. Lite. Men fett hår. Ja, der selv du ser det I kontaktannonser. Kvinne søker mann med lite fett hår. Ja, men du må smøre det. Ja, det nødt til. For du som en baby, altså den baby dekker man til, men altså leverflekkene kommer springende hvis du går ut I solen. Ja, for den huden har ikke vært eksponert for sol før noen gang. Det som et nyfødt barn som blir satt ut I ørkensolen. Altså det andre utviklingen I håret mitt håravfallmønstre. Jeg har altså fått en tyst foran her ved pannen som holder stand. Men den har fortsatt en landforbindelse til resten av håret Men den landforbindelsen begynner å bli borte Det smaler inn her mellom ser du der Så det bare et tidsspørsmål før de håret som foran bryter forbindelsen helt Og starter sin egen republikk Ja, det ser veldig sånn ut En øyerepublikk Har du sett han bankraneren Utsi? Ja, han har mistet alt unntatt den lille republikken Han bare republikan Ja, det bare en øy på hele planeten Men kommer håret til å tillate det? Det blir spennende å se om håret kommer til å kreve at det til en slags tjetjenia som blir på. At noen av hårstånden derfra rykker inn og... Og lager noe bråk. Ja. Det skal vi ikke diskutere om. Men heldigvis så antall hår på kroppen din konstant, Harald. Ja, for det tyter opp på skuldre og rygg og sånt. Ja. Så antall. Men hva var spørsmålet igjen? Om det naturlig hårfelling, eller om det noe spesielt? Ja, hvordan har skalletett oppstått på en måte? Generelt, evolusjonsmessig, hvordan det oppstått? Ja, det var ikke André, men kan jo satse på det. Ja, for det første, og dette må være klinkende klart, ingen syns skalletett noe fint. Hår alltid bedre enn ikke hår. Ok. Så det kan ikke være at noen damer opp gjennom historien har foretrukket skallede menn. Det umulig. Du mener det? Ja. Jo, det kan jo være sånn at jenter før har brydd seg mer, også I dag bryr seg mer om status enn om utseende. Rett og slett. Altså, det forutsetter jo da... At skalde menn I gjennomsnittet hadde høyere status enn ikke skalde menn Og at de mer vellykka jeger og ledere Kan ha vært sånn før Dette jo nok en gang, dette de skaldes livsløgn De fremste lederne jo folk med mye hår De skalde, de først og fremst lojale bakmenn De skalde ikke noen vinnere, den forklaringen faller Forklaringen at skaldhet en sykdom som ikke blitt skaltet ut Fordi folk fikk barn da de var yngre før Altså I steinalderen var de 19-20 år gamle, og da det jo ingen som skalla. Veldig få. Skalletheten kommer senere, men nå, I vår tid, hvor folk får unge når det rundt 30, og mennene skalla, og den skalletheten syns, så vil damer velge de med hår fremfor de uten. Dermed vil de skalde sakte, men sikkert dø ut, Bård. Så din voldsomme påstand at evolusjonen vil som sørge for at om 1000 år, så vil ikke være noen skalde igjen. Dine barnebarns barn vil ikke få pare seg. Jeps, det det jeg sier. Du den siste eia, Harald. Jeps, det like greit. Mine gener har ingenting I menneskehetens genbasseng å gjøre, Bård. Dette var veldig, veldig oppklarende for meg, Harald. Du et stort menneske, Harald. Et stort, lite, skallet menneske, Bård. Det du. Det du også. Med veldig lite og fett hår. Ungdom og trafist. Hallo, mitt navn Bård Tufta Johansen. Jeg en ungdom som jobber på en godisaffær her I Stockholm, og jeg selger glas og sukkerdrikke. Okay. Och jag ringer nu för att därför att jag vill rapportera tillfälle av rasism och diskriminering. Okej. Okay. Ja, jag vet inte om du kan höra det men jag är inte född och uppfostrad här I det så kallade toleranta och vänliga Sverige. Jag kommer ursprungligen från Skien som ligger I grannlandet Norge. Ja, just det. Ja. Och jag har inte varit så uppmärksam på det här för men svenskar har ett stereotypiskt jag har stereotypiska föreställningar om att vi norrmän är dumma. ja, så det skämtas mycket om det. Ja.
Ja, ja, blant annet den latteren der kjenner jeg igjen, og låt meg komme med. Altså, jeg kan jobbe på altså, en godisaffær, jeg kan komme med eksempel som verifiserer mine anklager mot svenska samhället. Altså, til eksempel da, hvis du har 10 minutter, jeg står i godisaffæren. En kund kommer inn og sier, ja, varsågod, min gode mann, hva kan jeg stå til tjenest med i godisaffæren i dag? Ja. Så sier han, så kan du lykke takk, sier han, så sier han, ja, du en norrbagge. Og så svarer jeg. Hva sa han? Du er? Du er norrbagge, sier han. Ok. Og så svarer jeg vennlig tilbake, ursäkta, jeg vet ikke hva norrbagge er, men i fall du virkelig undrer, så er jeg nordmann, kom fra Skien i Norge, mitt län er Telemark, og så der. For det som er saken er at vi nordmenn i mellom, vi kan kalle hverandre norrbagge. Altså, men når svenska gjør det, så blir det fel. Henger du med om det? Ja, precis. Jo, det. Altså, var er du fra? Jeg er fra Colombia. Ja, jeg kan ikke kalle deg sot, skit, kolumbians, men du kan kalle din venn det, ikke sant? Ja, precis. Henger du med om det? Ja. Det er sant. Ja. Så om ikke det er nok, så bør kunden, og det er mange kunder, de bør med så kallet normenvitser. Normannvitser, til eksempel den her. Vet ni hverfor normen har öppen dør på toalettet, så at ingen skal titta gjennom nykkelhullet? Jaha, ok. De spiller på at vi normen er dumme. Ja, precis. Ja. Vet du vad står i botten på norska simbassänger? Röking förbjudet. Inte sant? Domma, okay, domma. Ja. En annan kund sa, hur sänker man en norsk ubåt? Man simmar ner och knackar på. Va? Så, som spelar på att norrmän är så dumma att de öppnar dörren i en ubåt. Hur reagerar du när alla människor... Ja, alltså, jag blir besviken för att sälja inte en norrmän med Down syndrom öppna dörren på en ubåt när någon knackar på. Ja, precis. Ja. Är inte sant? Ja, det är sant, ja. Ja, så jag säger inte att det inte finns dumma norrmän, för det gör det ju. Men att alla skulle vara dumma. Ja, men det finns inom alla nationaliteter. Så jag menar, kolumbianer, massa dumma. Ja, det finns dumma där också, så jag menar, det är inga skillnader. Jag undrar, har de någon gång varit i Norge? Tror du de har det? Jag tror inte det. Ja, det här överlever på grund av ovetenhet, rätt och slett. Ja. Det är okunskap, ja, absolut. Alltså, de kan kalla mig jävla svartskall och vad som helst, men inte dum, för jag blir sur av det. Ja. Så jag är lite sliten just nu, orkar inte jobba och sälja sockerdryck. Och så kommer arbetarna, norrbagga! Vem var det som skrek där? Det var min chef. Men du ska komma nu, jävla norrbagga! Men han är norrman själv, så vi kan kalla varandra idag. Okej. Men jag är lite sliten nu, så jag lurer på, kan man få socialt pengar stönad om man är lite så sliten och inte vill arbeta för man är diskriminerad? Om man kan få det, menar du? Ja, känner du någon... Det tror jag inte det. Känner du någon socialkontor som är lite behjälplig, något lite så där, inte så firkantat i reglerna på något vis? Nej, det gör jag verkligen inte, och jag tror inte man kan få det heller. Nej. Det tror jag inte, men det enda man kan göra det är att ta en dialog med de här människorna som säger det, va? Ja. Jag menar, då kan man börja och dra skämt när det gäller svenskar också, för det finns en hel del, va? Ja, för det finns, men då kommer in liksom, hur sänker man en ubåt ända en gång till? Man simmar ner och knackar på, och norrmän öppnar och säger, den här gången går vi inte på det. Så öppnar han inte sånt. Ja, den var lite bra. Den var ju ganska rolig, om jag måste säga. Så det träcker jag tillbaka. Ska du ha en sockerdricka? Ja. Jävla norrbagga. Där kommer. Jag måste lägga på honom. Hej då. Okej, ha det bra.